Sondre og Paps, du, nå har vi begynt å rigge her inne. Vi har snekret bord og så videre til dette vinterlandet vårt, vet du, her i Maura. Kunne på se, eller? Kom. Hallo! Se, gutta, sitter der ute og bare lekser, hæ? Fy faen, se her da! Her har vi da bordet til landdeltagerne, og her har vi enda flere. Her har vi switch. For å få opp nett. Vi har fått 100 megabits linjer fra Telenor. Her har vi fått ledninger til alle datamaskiner. Og Sondre og Paps, VIP. Hæ? På stand der. Så dette har blitt kult. Hvor skal du sitte, Sondre? Du skal sitte der? Nei, jeg vil sitte der. Men jeg sitter her. Du sitter her, eller? Ja. Ja, da blir det vel papp inn i hjørnet, da. Så her tror jeg vi skal ha det skikkelig kult, altså. Og vet du hva? Her har vi kjøpt en bitteliten Bean Bozzle Challenge. Hæ? Ja, hva er det dette her, Sondre? Two new flavors. Det faktisk to nye smaker her. Er du ikke inn på dette, eller? Nei. Har du ikke? Hva den nye smaken? Det står noe new på baksiden her. New? Så kan vi lese alle. Hva står det? Skal jeg lese? Spoiled milk. Det betyr altså... Dead fish? Okay, død fisk. Hæ? Surstrømning, Sondre. Surstrømning. Hva er det? Spoiled milk. Sur melk. Ja, det kan jeg godt drikke. Eller... Det drikker før. Eller død fisk. Hæ? Den skal vi utfordre folka som kommer her også. Og folk kommer fra Bamble, folk kommer fra, fra Mysen, folk kommer fra Skien. Fy søren. Hæ? Se her da. Gjøken der da. Hæ? Han så klar for landparti. Og så har vi våre nye YouTuber her. Hæ? Simset. Han skal jo selvfølgelig delta. Hvor skal du sitte nå, Simen? Simset må sjekke ut kanalen hans, han har passert 300 subscribers nå. Nei, jeg vil tro enten her eller da. Jeg vil sitte her. Ja, og bestefar skal ha på land. Han kom med en Commodore 64. Så det er jo min far da, som har introdusert meg til PC-verden. Og han kom jo faktisk hjem med Commodore 64 under armen. Så jeg holdt jo på... Ja, det var vel egentlig sånn som når jeg overrasket Sondre med mobilen. Så jeg husker faktisk... Det var data på den tiden. Jeg husker faktisk hvor jeg satt i stua. Og han kom igjen med den. Hvor satt? Husker du ikke hvor det var, eller? Nei. Jeg var vel 14, 13, 14, 15. Nei, dette var i 81, du var 10 år. 10 år? Men hvor var du satt? Jeg satt i barn. Fatter og mutter hadde bar. Sånn pyntegjenstand i stua. Med fasttelefoni, så jeg stod og satt og snakket med farmora mi. Og fatteren kom med Commodore 64 under armen. Det tror du dette blir bra, eller? Hæ? Det blir kjempebra. Dette blir bra. LAN-party. Vinterland. Og jeg tror hvis dette her går bra, så tror jeg det blir et mye, mye større LAN. Men Commodore 64 har vi enda. En gang i fremtiden. Kanskje med 100, 200, 250 deltakere. Så følg med.